Du har fått din egen side på Facebook. Noen som har lagd en Facebook-side som heter Vi som hater Thomas Gjertsen. Oi. Så har de skrevet Gjertsen med jodd. Gratulerer. Er det sant? Ja. Vi som hater Thomas. Kan du lide deg liksom sånn? Vi som hater Thomas Gjertsen, hva er det for noe? Mange tilhengere da? 103. Hæ? 103? Hæ? Gud, hvorfor skriver du det? Herregud. Hva er det står for noe? Se på noe, se hva det står her. Hæ? Jon! Hei! Hva gjorde du? Faen, hold på med. Hva skjedde nå? Hva skjedde nå, dere? Nå fikk Ine en julefinger. Nei! Hva gjorde du? Satte fingeren i rumpa hennes. Og hva er galt med det? Ja, men Karoline, han stikker en finger i rumpa på meg, liksom. Nei. Jeg bare toucha akkurat. På vegne av min syke altså mann. Står du og ler? Hva er du ler av? Stå, det gøy, ja, er det helt greit for deg liksom, at han putter en finger opp rumpa mi? Hva faen er det du holder på med den syke ja, gjengen her? Altså? Nei, det er bare hyggelig. Det er en julefinger. Det er en gave. Skal vi gå? Jon skal gå først. Jeg skal faen meg gå bakerst.